Volda og Hornedal er enige om det meste når det gjelder kommunesammenslåingen. Allikevel er det en del ting som gjenstår før alt er på plass. Hva med for eksempel kommunenavnet og kommunevåpenet? Er det en ting de to kommunene er enige om, er det at folket skal få være med og si sin mening. Så vi i Nærsynet har bestemt oss for å finne ut av hva vil egentlig folket? Hva skal navnet være? Hvordan skal kommunevåpenet se ut? Dere skal få prøve å tegne inni her hvordan dere vil at det nye skiltet skal se ut. Har dere lyst til det? Ja. Ja. Har dere lyst til det? Mm. Kan det bli det vi tegner? Kanskje. For å høre folkets ønsker dro vi innom SFO på Hornedal skole, seniortreffet på huset vårt i Hornedal, Røysmarka studentbarnehage i Volda og dagsenteret for eldre i Volda. Jorden! Syns dere det er bra at Volda og Hornedal skal bli én kommune da? Ja. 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 Absolutt. Jo, men jeg har ikke lyst til at jeg skal ødelegge, for vi syns Hornedalen er best som det er. Ikke sant? Mm. Ja. Det var ganske fint. Det ser litt ut som et skjold, men det heter kommunevåpen. Klarer dere å si det? Er det et våpen? Nei. Det er ikke noe farlig. Skal man bruke det til å slåss? Nei. Navnet skal stå klart 1. juni, men de forskjellige aldersgruppene hadde også ganske ulike meninger om hva den nye kommunen skulle hete. Hva skal det hete? Volda med H. Det blir noe rart. Hva skal si det da? Hvis Volda går med på det, så er det greit å kalle det Kviven. Er ikke det Voldal den skal hete da? Ja, for da er Østefjorden. Den var fin. Det er Volda og det er Hornedal. Stor kommune og liten kommune. Ja da. En hund. Den har blitt mest fornøyd med. Den har det gått bra. Under besøkene fikk vi både morsomme og seriøse forslag til navn. Kommunen skal hete Honningvoll. At kommunevåpenet skal hete Batman. Jeg vil at kommunen skal hete Bob. Ordførerne var godt fornøyde med de kreative forslagene, og synes det er bra at folk engasjerer seg. Ja, dette er jo skikkelig kreativt. Ja, her ser jeg Batman-alternativet. Hva synes du om Jonas' sin tegning? Ja, den er i alle fall kreativ, men jeg tror ikke særlig aktuell. Ordførerne forteller at det er opp til nemnda å komme med forslag. Men nemnda har blitt enige om at ingen informasjon skal lekkes ut til media før de har bestemt seg. Hva er strategien nå som dere skal jobbe frem nytt navn? Ja. Og jeg har en sånn kombinasjon av